Mats Lillebo levert 3 skåringer, Sondre Stokke levert 1, alle 4 var vel ganske pene å se på. Første omgangen oppimot andre omgangen, Sondre, hva skal du si om første omgangen deres? Nei, jeg sliter litt med balltempo i første omgang. Ja, det er Kongsvinger og aggressiv, og de er ganske bra. Så får vi opp balltempo i andre omgang, og de blir sliten. Så blir det rulle over dem etter hvert og skåre mye mål. Vi skåret 1 før pause, det var det du som gjorde, Mats. Det var en flott kontring. Kan du si litt om det målet? Nei, det startet jo med at Kongsvinger slår et innlegg med en corner eller noe sånt, og så blir jeg skutt inn i våres egen 16, og så kommer det ballen i returrommet ut til Erik, eller hva han sa. Ja, så i hvert fall blir det ført oppover, og så slapp ut på Mats da, så inn at jeg kommer foran målet. Ja. Brutal kontring, og så skjedde det noe rart andre veien. Hva som oppstå på 1-1-målet? Nei, langt utspill fra keeperen, og så Håvard hører ikke med en feilberegner, det er ikke en følende, eller hva han gjør. I hvert fall så datten nå, så det var alene keeperen i spissen, så 1-1 pluss 3-1 da. Og så satt vi 6 baller i natt etter pøsse. Sondre, hva var forskjellen på oss før og etter pøsse? Nei, det var at vi fikk fart på ballen og fikk i gang kombinasjonsspillet. Og ja, de blir jo sliten og så til slutt så blir det ganske stygt. Vi har jo ønsket oss hjem til nye blinkbanen. Ser vi effekten av det i dag, at vi spiller på eget kunstgress? For meg var det med at vi har trent litt mer og blir litt, ikke alt så seriøst. Det har vært mer fokus på spill og ikke bare vinn hele tiden på treningene. Så jeg tror mer at vi begynner å bli tryggere med ball og kjenner hverandre inn og bedre og samspillet sitt. Så kommer regnet den andre gangen, og når Kongsvinger begynner å bli sliten og vi begynner å få til å spille, så blir det jo stor klasseforskjell på lagene. Mange flotte mål. Begge to fikk en chip i kassa i dag. Ja. Sondre, du var målløs lenge, men det kom til slutt. Ja, godt å få inn den på slutten, ja. Mattsson, lykkens scoring nesten. Ja, godt å få en chip igjen. Ja. Neste utfordring, det er 2 bortekamper på gress mot Ottestad og Sander. 2 lag i god form, det er jo for så vidt vi også. Hva skal vi tenke på i ukaen fremover nå? Bare å fortsette å fokusere på å få igjen spillet. Selv om det sikkert blir lite finspill på 2, ja, jeg tror det er forholdsvis dårlige gressbaner. Så ja, det blir noe annet av de 2 kampene. Mats, det er vel fører for deg det? Ja. Det blir bra, det er ikke. Vi har fått oss av borte på gress, og opprettholdt trøkket vi har her, og enda litt, så blir det bra.